I arbeidshverdagen samarbeider helsepersonell med mange ulike fagpersoner. Dette krever kunnskap om egne og andres profesjoner, i tillegg til innsikt og forståelse om hvordan man jobber godt sammen. Er studenter på helsefaglige utdanninger godt nok forberedt på denne arbeidshverdagen? Kvalitet og relevans i praksis er et samarbeidsprosjekt der vi har fokus på nettopp dette. Vi har med deltakere fra Nord Universitet, Helse Nord-Trøndelag HF og Sykehusapotekene i Midt-Norge HF. Hensikten er å øke kvalitet og relevans av tverrprofesjonell samarbeidslæring mens studentene er i praksis. Prosjektet har et såkalt aksjonsdesign. Det betyr at studenter, helsepersonell og vitenskapelige ansatte har deltatt aktivt i alle faser i prosjektet. Vi har utviklet, testet og evaluert en modell for tverrprofesjonell samarbeidslæring blant bachelorstudenter i farmasi, i paramedisin, sykepleie og vernepleie. Studentene har deltatt på digitale møtepunkter og veiledningsgrupper i løpet av praksistida si. I tillegg så har farmasistudentene hospitert på sykehus. Helsepersonell og vitenskapelige ansatte har veiledet gruppene og har selv mottatt veiledning på egen veiledningspraksis i prosjektet. Evalueringen den viser at de tverrfaglige veiledningsgruppene ble en trygg læringsarena. Gruppene bidro til å øke bevisstheten om tverrprofesjonelt samarbeid og egne og andres profesjonelle rolle. Veilederne de hadde også nytte av et rom til å reflektere over hvordan de selv veileder, og hvordan de kunne tilrettelegge for et tverrprofesjonelt læringsmiljø for studentene.